Somaliska TV. Vad tror du? Vi ser bara 2 afrikanska kvinnor som får fredsprisen. Ja. Vad tycker du om det? Jeg synes det fantastisk flott. Hvordan vi nå kan få vist frem den kampen de har ført. De har lykkes i mye, og det var kvinnene som selv tok styringen og førte opprøret dit at overgrepene stoppet, og de kunne starte på fredsprosessen. Så du tror i fremtiden Afrika blir et kontinent der det blir fritt og demokrati? Med de flotte, sterke damene som finnes på det afrikanske kontinent, så har man bare bra fremtid foran seg. Takk skal du ha. Og at det har så stor betydning at de vinner frem for utrolig mange kvinner over hele. Vi merker forresten at Karman er bare må bli en favoritt blant mange. Altså, hun er jo virkelig en vilje og et brennende engasjement. Ja, og hun er midt i kampen. Sånn at hun er en aktivist som har fått en fredspris på vegne av utrolig mange tøffe kvinner i det muslimske landet Yemen, der kvinnene merker undertrykking verre enn den mannlige befolkningen. Og jeg traff henne. Hun er virkelig en veldig smittende personlighet også. Tusen takk.